Hallais, hallais! Jeg var på tur igjen. Nå befinner jeg meg på Yksnøy. Ytterst på Yksnøy. Se på det her. Hvis ikke det her er fint, da har jeg dårlige nyheter altså. Så nå har jeg med meg avmokken. Den skal jeg spenne mellom to trær rett her borte. Skal vise det etterpå. Kom nettopp opp, lagt fra meg sekken. Tenkte jeg bare skulle kikke litt her. Jeg har kjørt mye med båt rundt forbi her og sånne ting, men aldri vært på tur her oppe. Jeg hørte at det var veldig fint. Jeg er nå alene, og blir alene i en dag. Marius kommer i morgen kveld. Så det eneste minuset er at jeg har kun funnet to trær som ser alright ut for en avmokk. Marius er også med avmokken sin i morgen. Så da må jeg flytte meg. Ikke at jeg gjør noe, finner helt sikkert et veldig fint sted. Men det her er bare helt sinnssykt fint. Nå går sola ned her, månen kommer opp her, og jeg gleder meg noe sykt. Det blir så sinnssykt fint. Tenkte å spenne opp kamera etterpå, prøve å få til en liten timelapse. Så det tror jeg kommer til å bli dritfint. Så nå spenner jeg opp avmokken. Setter meg i den, slapper av 10 minutter, lager meg noe mat, og så køyer jeg, står opp i morgen, spiser frokost, resten får dere se. Prekas. Så her spenner jeg opp avmokken. Fester den i tre her på den ene siden. Jeg tenker at jeg skal se utover mot vannet, og så har jeg ryggen mot skauen her. Jeg skjærer ned den greiene her. Den kan jeg knekke for så vidt. Sånn, skjærer den litt til. Og så spenner jeg den opp i den her. Så det tror jeg blir bra. Det blir perfekt faktisk. Alright. Da jeg har gått til innkjøp på en sånn liten en som det her. Veldig enkel og veldig smart. Bare skrur den rett på gasstanken her. Så er det justerbar altså mengde gass som skal inn. Og så er det en sånn tenner her. Gir et lite gnist her, så tenner den med en gang. Den her var genial, kostet, ja, si det. Kjøpte på Black Friday for en 300 kroner, tror jeg. Den har jeg ikke fått brukt ennå. Testet den litt hjemme, den så veldig fin ut. Så det blir gøy å prøve. Så nå er jeg så kjedelig at jeg kjører på med hermetikk, spagetti, et eller annet greier. Hvis dere kan se den der. Det blir sikkert greit. Og da, etter jeg har spist, så tar jeg kveld. Da ses i morgen. Da er klokka litt over 9. Sto opp nå nylig for at jeg var litt småkald. Og så, ikke minst, så jeg at jeg våknet til de greiene her. Det er helt sykt fint. Så i dag tror jeg kommer til å bli en dritbra dag. Mye fint vær. Det blir jo det samme da. Lage mat, ligge i avmokken. Og så får jeg vente på at Marius kommer. Han kommer sånn i 12:30 i dag. På kvelden altså, eller i natt. Så det er jo en god stund til, så et eller annet må jeg finne på i mellomtida. Så kanskje jeg går en tur ut til Tønsberg Tønne. Den ligger helt der ute. Her så. Helt ut på tuppen der. Den lille svarte greia bortpå der. Det er Tønsberg Tønne. Mulig jeg går en tur dit. Få se. Jeg har ikke med meg fiskestang. Jeg vurderte å ta med. Jeg hørte at det var bra med sjøørretfisk her. Men jeg hadde kjøpt meg ny snelle. Jeg har ikke noe tråd på den ennå.
Så da droppet jeg det. Så kanskje jeg pakker ting og henter I dag, jeg vet ikke. Tror ikke jeg gidder, men ja. Men jeg må bare si at det her greiene her, det skal jeg våkne opp til flere dager, altså. Jeg trenger virkelig ikke å si så mye mer. Bare se på det her. Alright, da er det på tide med litt frokost. I dag så blir det egg. 4 egg. Jeg tar 2-3 stykker av de nå. Så har jeg noen pølser som jeg slenger oppi. Så har jeg gått til innkjøp på en sånn her en. Skal vi se. En liten sånn Primus Kettle Set, tror jeg den het. Veldig genial. Her er plass til en hel middag. Kan være potetstappe eller ris eller gryterett eller et eller annet. Den har jeg lyst til å prøve. Den ser veldig fin ut. Og så følger det også med et sånn lokk på toppen av denne her, som jeg da bruker til lokk på koking for eksempel. Så kan jeg ta den av. Den her er perfekt til litt mindre ting. Kan steke noen pølsebiter eller noe sånt nå. Og ikke minst egga. Den er perfekt å steke egg oppi. Så det blir bra å prøve. Da har jeg bestemt meg for å pakke, og så ture hjem igjen. Nå er det trøbbel I dåsa. Er det en ting Marius alltid glemmer, så er det dopapir på tur. Og det har jeg selvfølgelig glemt I dag også. Må jeg bare si at det har jo vært en veldig bra tur, så langt. Været I dag eller for så vidt på morgenen I dag, var dritfint. Og så månen I går kveld, helt glorrød, eller oransje-rød. Den bare gikk sakte opp, det var dritfint. Flatt vann på morgenen I dag, nå har det begynt å blåse opp litt igjen. Nå blåser det nordavind nå, så det er iskaldt ute. Men ja, da takker jeg for turen, og så ses vi på neste tur, som ikke blir lenge til. Ha det! Yes, da skal jeg på tur. Nå er klokka 11:30. Og jeg er akkurat ferdig på jobb. Nå skulle jeg egentlig dratt til Jontan og blitt med han på tur. Men han ble dessverre dårlig. Så drar jeg på solotur. Jeg skulle egentlig til der Jontan har vært på tur de siste dagene. Men jeg er litt usikker på hvor det er, og hvor jeg skal gå og så videre. Så jeg safer heller å dra på tur der meg og Jontan har vært flere ganger. Litt usikker på hvor jeg skal. Men jeg finner alltid et nytt sted, hvis ikke så drar jeg til der vi har vært før. Så da har jeg pakket ferdig, som dere ser.
Og da skal jeg bare kle på meg, og så stikker jeg rett ut. Så ses vi der. Da er jeg fremme. Da har jeg gått i ca. 40 minutter med ca. tung sekk. Nå har jeg satt opp hammocken, og nå holder jeg på å lage mat. Litt potetmos. Det er vel en minus 4-5 grader kanskje, ifølge værmeldingen. Og det er ikke en sky, og det er fullmåne, så det er jo nydelig. Nå har jeg lagt meg på enden av en fjellkant, med ganske fin utsikt, så jeg gleder meg å se hvordan det er i morgen. Så er det meldt sol i morgen, skyfri himmel og sol. Så nå skal jeg bare slappe av og bare nyte den tiden her, altså. God morgen. Da har jeg stått opp. Klokka er 11:30. Så jeg har sovet noen timer. Først og fremst det er nydelig vær. Det er helt skyfri himmel og sol. Det er -5. Det er litt småkjølig, men det kunne vært mye verre. Og det går helt fint når sola er til stede. Jeg sover veldig godt. Sover alltid godt i hammocken. Jeg pleier alltid å sove på siden. Og det var litt vanskelig med hennes i hammock. Du følte hele tiden at du måtte ligge på ryggen. Og det ble et problem for meg etter hvert. Siden jeg alltid legger meg til siden automatisk når jeg sover. Så det ble litt sånn ubehagelig hennes i, men med den her så går det helt fint. Og det liker jeg veldig godt. Uansett, nå blir det vel å lage meg noe frokost. Se om jeg får opp et bål her. Og så veldig fornøyd med der jeg la meg. Jeg legger liksom helt på kanten av fjellet. Så jeg er ganske fornøyd med utsikten. Og sola er til stede, så det er alltid et pluss. Så da er det bare... Ser ut som det er en kar med rifle og en bikkje. Så jeg vet ikke om han trener eller hva han gjør. Han er ganske nærme, så der kom det enda en. Spennende da, gitt, med litt liv. Det er litt risky å lage bål der borte. Samtidig så finner jeg ikke noe steiner i nærheten. Så jeg gidder ikke å bare sette åpent der det er fullt av mose og grass. Det er litt risky.
Så jeg skal se om jeg finner det så mye fjell her, så jeg får sikkert plassert bålet på fjellet I stedet. Det mye safere. Jeg har lyst til å ha det så nærme som camp som mulig. Så det litt kjedelig å måtte sette bålet opp 10 kilometer fra leir, men you gotta do what you gotta do. Ja, da burde vi være good med ved. Det så mye dødt rundt her, så det jo ikke så veldig vanskelig å få tak I noe her. Slipper jo å bruke saga og øksa og alt. Det bare å bruke hendene, vet du. Nå ser det ut som jeg får besøk. Kanskje av søstera mi og samboeren og bikkja. Kanskje av mor og far, vi får se. Det ligger ikke så veldig langt unna der jeg bor. Så det sånn veldig lett tilgjengelig. Samtidig så har man jo gjort det I Ørska. Det jo nesten ikke folk her, det spørs litt hvor du legger det her. Så kongested. Veldig fornøyd med å ha det så nærme liggende der jeg bor. Det ikke alle som så heldig.